Kjære alle sammen som der ute, hjertelig velkommen til lansering av en nordsamisk oversettelse av dembra.no. Jeg heter Guri Hjeltnes, jeg direktør ved Senter for studier av holocaust og livssynsminoriteter, litt forkortet HL-senteret. HL-senteret leder Dembra, og vi vertskap i dag sammen med Narvik-senteret. Ja, her ser dere første side på norsk, og nå switcher vi over til... Der har vi den. Får dere ikke lyst til å klikke inn på den siden, folkens, selv de som ikke behersker språket? Her det så mye, og her det som en vanlig nettside. Her kan dere gå inn på alle poster. Den fargerik, den innholdsrik, den kunnskapsrik. Den blir et kjempeflott verktøy i skole og undervisning i all tid fremover. Dembra virkelig støtter det som skolen sitt doble mandat, og det handler jo om å både utdanne og danne, og å bidra til sosial og faglig utvikling. Den overordnede delen av læreplanverket slår fast at skolen skal gi elevene kunnskaper og ferdigheter til å møte utfordringer i tråd med demokratiske prinsipp. Og det er jo ikke noe liten oppgave. Elevene skal forstå de dilemmaene som ligger i å anerkjenne både flertallet sin rett og mindretallets rettigheter. De skal øve opp evnen til å tenke kritisk, til å lære seg å håndtere meningsbrytninger og til å respektere uenighet. Og det å ha et åpent toleransevindu er ikke enkelt, og det derfor vi trenger Dembra. For å støtte opp under skolene og lærerne sitt arbeid med å virkeliggjøre skolens verdier på en god måte. I en tid der vi ser økt gruppefientlighet og angrep på utsatte minoriteter både hjemme og ute, trenger både elevene og lærerne sånne verktøy. De samiske språkene definert som trua, og vi må derfor bygge opp under bruken av samiske språk. Det er også en viktig oppgave å øke kunnskapen om samiske språk, kultur, historie og samfunnsliv. Alle læreplanene har samisk innhold, og de parallelle, likeverdige samiske læreplanene har forsterket samisk innhold. I den overordnede delen av læreplanverket går det tydelig fram at elevene skal få innsikt i det samiske urfolket sin historie, i kulturen, språket, samfunnslivet og rettigheter. Gjennom hele opplæringsløpet skal alle elever lære om ulike sider ved samisk historie, kultur og samfunnsliv i de ulike fagene. Og dette kommer tydelig frem i de ulike delene i læreplanene for fag. Læreplanene har helt konkrete formuleringer som beskriver hva slags kompetanse elevene skal ha om tema, som for eksempel fornorsking og konsekvensene av fornorsking. Læreplanen viser også at elevene skal ha kunnskap om urfolksrettigheter og menneskerettigheter, og de skal ha demokratiforståelse og evne til kritisk tenking. Og her bygger Dembra opp under den kompetansen som læreplanene beskriver. Her finner man faktastoff og undervisningsopplegg med refleksjonsoppgaver, forslag til filosofisk samtale, begrepstrening og øvelser i å ta andre sitt perspektiv. Dembra har også forslag til aktiviteter som støtter skolene i arbeidet med å bygge demokratisk kompetanse og forebygge fordom. Den nye læreplanen og fagfornyelsen dreier i en retning som matcher Dembra sine prinsipper veldig godt. Og det ene prinsippet det er elevene sin evne til kritisk tenking og å få dybdekunnskap. Å gå i dybden krever at man reflekterte rundt etablerte sannheter og fastlåste forestillinger. Og elevene skal få øve seg på å argumentere og se en sak fra flere sider, og trene på det vi i Dembra liker å kalle for et uenighetsfellesskap. I uenighetsfellesskapet er det trygt å si sin mening og lytte til andre sine argumenter. Skolen og samfunnet er et mangfold som skal romme alle former for ulikhet. Og både små og store samfunn i Norge i dag er flerkulturelle og mangfoldige. Og elevene trenger kompetanse i å fortolke og kommunisere og handle i en kontekst av mangfold.
Skolen også forpliktet til å tilby elevene inkluderende og åpne fellesskap der alle verdsettes uansett hudfarge, etnisitet eller seksuelle preferanser. Og skolen også derfor forpliktet til å jobbe på alle plan for å få til dette. Men vi vet at det et arbeid som trenger en helhetlig fokus og innsats hver eneste dag. For ekskluderende tendenser vil alltid forekomme der folk møtes, og vi trenger å jobbe aktivt for å forhindre identitetstannelse på grunnlag av at noen de andre. Og Dembra handler i bunn og grunn om å skape et bredt og inkluderende fellesskap og et favnende vi. Dette arbeidet betyr også at vi må tørre å ta tak i utfordrende og konfliktfylte fenomen som vi vet finnes nasjonalt og i små lokalsamfunn. Og som veileder i Dembra så skal jeg sammen med skolen bidra til å ta tak i utfordringer som elever og lærere ved skolen opplever. Og som Anja sier, vi kan slå med sikkerhet fast at en av disse utfordringene den usynliggjøringen, vi har fordomsfulle holdninger og hets mot samer og andre minoriteter i vårt land. Og det finnes i norske skoler. Og vi må tørre å spørre oss om, det trygt å ha en samisk identitet i skolen vår? Fornorskningen har ført den samiske befolkningen og andre minoriteter ut av bevisstheten vår, både sosialt, kulturelt og politisk. Vi vet jo i dag at hets og trakassering et problem. For oss som følger litt av denne debatten, så ser vi at det nesten daglig at det kommer eksempler på samehets i kommentarfelt og i offentligheten på ulikt vis. Det altså et stadig problem. Og det en sammenheng, for dere som der sør og litt lenger unna det samiske samfunnet, så det en klar sammenheng mellom det andre gruppe opplever, minoritetsgruppe opplever nasjonalt og internasjonalt, og det som skjer knyttet til det samiske samfunnet. Så det mye lærdom å prøve å se sammenhengen imellom det her, og her blir Dembra særlig viktig. Sent som i går så kom det en melding i kommentarfelt om at det burde være lov også å skyte både rein og samer om det trengs. Så rasismen der ute, og den brutal. Med læreplanene som nå skrevet, så går vi fra læreplan og intensjon til praksis og klasserom. Og her spiller igjen Dembra en rolle. Vi begynner på en måte fra begynnelsen. Vi bygger opp i lærerutdanningen, i barnehagen og i skole, og gir et helt bilde. Altså kan man begynne på år 1 med noen, og se resultatene først om kanskje 20 år. Etter gjennomgått barnehage, skole og videregående skole opp mot lærerutdanningen. Så det tar tid også. Men vi har også litt dårlig tid. Og her og nå så det noe med at alle klasser, alle elever og unger må få noe. Vi må unngå det som Kari inne på med andregjøringer, og unngå at det samiske samfunnet og samer blir fremstilt som de andre, som helt annerledes, men som en del av samfunnet. Derfor jobbes det altså nå for forsoning. Og jeg tror jo at det som skolen bidrar til her, og som også Dembra tar sin rolle i her, og som vi mange rundt omkring i forskning og utdanningsinstitusjoner som med på, som jobber for forsoning og tar ansvar for tidligere tider på en måte som konstruktiv. Så det her lokale utgangspunktet blir viktig. Jeg veldig glad for at så mange vil bidra i å både sette de riktige navnene på det som foregår, enten det nå er hatefulle ytringer eller rasisme. Og jeg vil trekke fram den kampanjen som har bredt seg i Romsa, i byen Tromsø, den siste tida, den som blir kalt for Dora Veidal, som vektlegger at ikke bare samer skal si ifra, men der idrettslaget Tromsø, der ordføreren for Tromsø kommune også bidrar til å si ifra. Det er nok, det er ikke greit. Det er nok nå, og vi må kunne forvente å bli godtatt, som blir sagt. Dere må godta meg sånn som jeg er. Så det var det litt utrivelige budskapet, kan man si, men det bare understreker behovet og viktigheten, og jeg veldig glad for at Narvik-senteret har tatt det her oppdraget, for det trengs i Nord-Norge, og vi har jo noen eksempler også fra
från Narvik kommune och den stora debatten om det i det hela att det är okej att tänka sig skilting på samisk. Och så när det samiska språket i sig själv blir uppfattat som så provocerande när det är synligt så berör vi med något som trängs och lyftes ut rätt och slett. Och vi har ju någon förstyrrande tal när det gäller forskning på upplevd diskriminering på våld och tidigare tal också om mobbing i det är ju elevundersökelsen under revidering och vi är upptatt av att den ska bli så god att den kan fånga upp det som är speciellt för samiska områden och för samiska elever utanför de samiska områdena. Jag ska säga en ting till och det är knyttat till det att historielöshet och synliggöring det bidrar till till att fördomar kan fortsätta att existera. Och nettopp därför är ju skolverket så viktigt för att snu den tendensen som kan snus med hjälp av kunskap och reflektion. Och det här verktyget, den här läringsresursen, kan bidra positivt både för att öka det generella kunskapsnivået i samhället. Dannelsen och utdannelsen som statssekreterare nämnde. Men jag har också stor tro på att det kan vara en viktig resurs för att de samiska eleverna ska uppleva större mästringsfölelse när de möter hets, registrerar hatfulla yttringar, kanske upplever mobbing. Det att kunna identifiera problemet och veta vad det är för något, det gör dig starkare och tryggare till att hantera det. Och kanske vill också eleverna sättas i bättre stånd till att både påpeka problemet och till att själv kunna bidra till att mästra det och genom goda processer och goda verktyg. Och det är viktigt och det sätter stor pris på. Och logiskt. Torger, kan du säga lite om vad tänker du är viktigt för skolan som önskar att gripa fatt i det lokala läroplansarbetet som nu ska ske på alla skolor? Vad är det som är viktigt att ha med sig för att på en måte så är det lokala temar, historia, geografi, samhällsfag. Men det kan ju också upplevas som kontroversiella temar. Det berör det politiska livet vårt, det berör det emotionella. Har du någon konkreta tips till skolor som önskar att ta fatt i detta arbete? Det är som du säger, Karin, ett väldigt stort spörsmål. Jag tror att det lokala utgångspunktet är väldigt viktigt. Och här vill det ju vara stor skillnad från hur vi är i landet. Men att här i områden med mer eller mindre samma tillknytning så det är det nog att ta tag i lokal historia, lokal tillstedeværelse, lokala språk, praxiser och traditioner för att göra något där. Och så varierar det ju såklart från allerstring till allerstring. Så att de obehagliga teman som må komma upp kan man ju ta lite längre upp i åren, ungdomsskole, videregående, så kommer de temaene. Samtidig er det jo litt sånn at i dag så er det jo helt fint om du er lærer i Agder, og også finner lokale tradisjoner, og ikke minst hva skjer i dag, og at offentligheten jo drar det lokale utover, sånn at det er mulig å bruke den store tilstedeværelsen i offentligheten fra samisk hold som uttrykk for lokal norsk, den lokale norske offentligheten. Så å bruke ting som kommer i populærkultur, av nyhetssaker som skjer nå, om man vil i samfunnsfag snakke om vindkraft for eksempel, det er fullt mulig å gjøre i ungdomsskolen, men også bruke sang og musikk i barneskolen og for den saks skyld i barnehage. Som man kan finne. Og her vil jo da variere hvor lokalt og hvor nasjonalt det blir. Skolen har jo vært en viktig del av fornorskningsprosessen. Og nå skal vi snu skuta, og så skal skolen være en del i forsoningsprosessen. Hva har dere noe til slutt som dere vil si om det, Aili og Torger? Ja, hvis jeg får hive meg frem på. Jeg er jo veldig opptatt av forsoning som
relationsorienterat. Att det inte är någon ensam sak som du kan ordna upp alene. I den här kontexten så snackar vi ju om försoning mellan samerna som ett folk och den norska majoriteten. Och då är det viktigt att de här utmaningarna inte bara är en samisk utmaning, mm. men att också den vi bor samman med, den vi bor ibland engagerar sig och ser att det är något som angår oss alla. Det är inte något särskilt samiskt, men det har något att göra med fällskapet som vi alla samman lever i. Mm. Jeg kan jo følge litt bare på det som Aili sier, jeg helt enig. Jeg tror det så viktig at forsoning er en tosidig prosess minst. Det ikke snakk om at Norge skal si en slags unnskyld, og så skal det samiske samfunnet akseptere eller ikke. Det er en lang prosess, og det må skje gjennom at man aktiverer og får folk med, uansett fra hvilken bakgrunn. Og jeg tror, og det her blir jo da det mangfoldige samiske samfunnet en viktig del av det, på samme måte som det mangfoldige norske samfunnet blir en del av det. Så jeg har veldig trua på at det, på den måten så har også skolen en viktig rolle for å integrere akkurat det her, at det blir noe som alle tar del i. Derfor er skolen viktig. Takk, Torger. Tusen takk. Da tror jeg vi må avrunde. Tusen takk til dere tre som nå igjen. Kari Eilertsen, Torger og Aili. Nå bruker jeg fornavnet på dere. Dere så introdusert. Tusen takk for en fabelaktig formiddag. På vegne av Narvik-senteret og HL-senteret. Takk for i dag. Jeg kan ikke si vel hjem, men ha en god dag videre.